trener, der var det enda en trener. Og se om det er et eller annet. Vi har ikke slåss mot han enda. I fish until I can't anymore. I also battle until I drop. That's my relationship with my Pokemon. Kjemper til du svimer av. Remoraid, det er vel første gang vi har møtt den, tror jeg. Level 34. Så jeg håpet at han skulle ha en Octillery. Det hadde han ikke. Nå går det kanskje an å fiske opp Remoraids her. Jeg vet ikke hva jeg vil ta til en fiskestang. Jeg tror ikke jeg har pratet med en fiskelud for å få den da. It's Fisher Edgar. This isn't rat. No, it is. You just suck. Har jeg som sagt en fiskestang, eller har jeg ikke det? Jeg har item finder. Nei, jeg har ikke noen fiskestang enda. Jeg trodde jeg hadde plukket det på et eller annet tidspunkt, men kanskje vi finner en Vorbo og surfe her også. Det var et eller annet hemmelig her, ja, det var det. Max Revive! Det var noen nye Pokémon i det grasset her, ja. Ikke jeg har møtt tidligere. Jeg tror jeg skal møte den med en annen Pokémon, for at jeg trenger... Jeg trenger som sagt Nagini for å kunne levele litt opp her. Skal vi se om vi kan ta Lucy inn der, kanskje. Hvis vi møter en Pokémon som ikke vi har fra før, da. Er det noen nye Pokémon på denne route? Poliwag. Den har jeg vel fanget tidligere, tror jeg. Ja. Det har jeg. Møte Poliwag i grasset, ja, det har jeg også gjort tidligere. Møtte en Poliwag i grasset. Bellsprout. Jeg har en Victory Bell, så det... Vi tar en encounter til. Hvis det er en Pokémon vi har fra før, så bare går vi videre. Det er Bellsprout, ok. Pokémon i vann her, da. Bare en encounter her også, bare for å se. Poliwag her også. Litt høyere level, kanskje? Ja, 29. Den Poliwagen jeg har er ganske lavt levelet, da, så jeg kunne jo for så vidt... Vi kan ikke ta Paul snarveien. Jeg har allerede kalt den Poliwagen min nå også, så jeg kan ikke ta Paul veien og bare bytte den ut, bare fordi den er sterkere. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke gå den veien jeg også. Det er ikke greit. Har vi sikkert en nummer, er det det han tenker å... Ja, men jeg har ikke plass, sorry. Dette har... Det er et maks antall telefonnummer du kan ha, og jeg har allerede fylt det opp, så... Sorry! Ok, da har jeg tatt alle, da kan vi ta resten av de trenerne her. You look strong, good trainers, think tough opponents instinctively. Jeg vil jo gjerne ha litt challenge, da. Cool trainer, Sybil? Sybil? Aldri hørt denne av det før. Hei, jeg heter Sybil. Sybil! Hvis det var veldig rart. En butterfly da. What a beautiful butterfly, and now it's dead. Sorry. Blossom. Vet du hva, her tar vi ikke noen sjanser. Vi kjører inn med Lucy. Første bøv også vi har møtt da. Hula, hula, hula. Dagedanser nesten. Bra jobba, Lucy. Nope, this won't do at all.
I can tell you're a good trainer by looking at you. I'm good at Pokemon and I can see that you are too. Yeah! Vet ikke hvorfor jeg valgte den stemmen for han, men det passer jo litt da. Cool Trainer Alan. Cool Trainer Alan. Go Charmeleon! You ready to see a surf attack? Kult at du har Charmeleon da, det skal du ha. Hadde den vært en Charizard, så hadde du kanskje hatt en sjanse, men... Nope! It's a total loss on my part. Yes, it is. Wow, you have a lot of badges. No wonder you're so tough. I wonder if you could teach gyms. Morty is still in training. He really hammered me. He hammered you? Altså, jeg vet ikke hva han knuste deg, regner jeg med det er et annet ord for, men det hørte litt feil ut på måten du sa på det, men ja, ja. Do you know about the legendary bird Pokemon? Hvis det er Ho-Oh du refererer til, så ja. Men jeg kan jo ikke være Ho-Oh, for det er vel gold. Legendary bird Pokemon, det kan jo være enten Ho-Oh eller Lugia da. For Ho-Oh er jo for Pokemon Gold, og Lugia er for Pokemon Silver, men nå spiller vi jo Crystal, så det er jo Suicune vi ellers skal fokusere på å prøve å fange i det spillet her da, så... Men kanskje vi ser Ho-Oh i det spillet her? Jeg er litt usikker. Kanskje både Ho-Oh og Lugia? Kan vi gjøre det? Vance, whew, you're hot stuff. Excuse me? Don't call me that. That's weird. Vent da. Var det stedet jeg het? Ja, det er Route 4. Ja, ja, men altså var det Ice Path. Jesus, ok. Vet du hvor mange Pokédex entries har vi? Vi har sett 143, og vi har 44. Vet ikke om det er bra eller ikke, men... Prøver å gå litt her nå, jeg har litt lyst til å se hvilke Pokémon jeg møter. Kanskje vi møter noen nye, sikkert Swinub vil jeg tippe at vi møter. Kanskje Sneasel. Her har jeg aldri vært før, så det her... blir spennende. Oh, Jesus. Herregud, det var svært. This is a huge place. Ok, så jeg skal ende opp der nede. Ok, så jeg må treffe den steinen. Å, faen, seier. Dette er jeg ikke så veldig god på, altså. Det kjente jeg på sist. Men det gikk bra. I fix. Det var å få tak i det itemmet som var der. Er ikke møte Pokémon her, eller? Se, ja. Ok, så jeg må her. Her, vet du. HM7! HM7, ja, Rock Smash eller noe, da, eller? Jeg tror jeg fortsatt mangler det til å knuse de steinene. HM7 Waterfall, ja det mangler jeg også, så det er bra. Jeg tror fortsatt det er Surf som er det sterkeste movet, men så er det bare å komme seg ut da. Å komme oss ned der. Ok, vi går der. Sånn. Fortsatt ikke møtt noen Pokémon. Steinene her skal sikkert nedi her, regner jeg med. Crap. Jeg fucka opp litt der.
å ta den her oppe i hvert fall. Gå inn i hvert fall, fell through. Tror jeg den skulle vært der, men jeg får ikke... Der ja, der var det en encounter. Let's see what it is. Go off. Golbat. Nesten så jeg var lyst til å bruke trash bare for å kille deg, liksom. Det har blitt litt nemesis for meg i det spillet her nå, men jeg kommer ikke rundt her uten å... Hva skjer hvis jeg hopper ned der, da? Ja, ok. Jesus, her var det jo jævlig svært, da. Holy crap, ok, det er en stein der. Den skal sikkert bare ligge der for at jeg skal komme meg inn til det stedet i midten der. Og så her, ja. Delibird. Delibird, ja. Den, og den er nok ganske vanskelig å fange. Kan jo prøve, da. Men jeg tviler på at det går. Tror det er en Pokémon jeg burde ha. Ja, jeg har jo et par ultraballer, det kommer jeg på nå. Den, så stakk den! En bite, og så stakk den. Ja, ja. Jeg vet ikke om det er en spesielt bra Pokémon å ha i det hele tatt, så... Ja, vi får se hvem andre Pokémon vi møter her. På den så må vi være på den andre siden. Få ned den steinen. Det er et par steiner vi må få gjennom gulvet her, har jeg skjønt. Golbat igjen. Ok, jeg tror vi bruker litt repels her nå, for at, nå er det Delibird og Golbat som har poppet opp. Det er et greit sted å trene her da, med tanke på... Ja, vi grinder litt, holdt jeg på å si, men det er ikke det vi skal gjøre nå. Jeg har vel et par vanlige repels også, eller har jeg bare superrepels nå? Jeg burde definitivt ha kjøpt flere repels, det var lite bare med to. Da visste jeg ikke at jeg skulle gjennom en hule og noe greier nå da. Men jeg skal jo ha den opp der. Men hvordan er det jeg skal komme meg rundt den? For når jeg tar den opp her så får jeg jo ikke den ned igjen. En gang til der oppe. Ja, bare for... Ja, ja, selvfølgelig. Sånn. I am stupid. I am pretty stupid. Det var den nedi. Og ikke noe mer bortover her nå, nei. Så skal vi... Den nedi her borte, tenker jeg. Tror jeg allerede... Nei, det gjør jeg ikke. Tror jeg allerede fucka på det, men det gjør jeg ikke. Så skal vi se også... Her... Her, og så... Sånn. Vi går ned i det hølet også. Et eller annet her? Nei. No, it was not. Den skal inn her oppe, ja. Definitivt har kjøpt flere repels, ass. Det var den siste jeg brukte opp nå. Sånn, det tror jeg var boulder gjennom alle høla. Til vi klarer å... Kaffe den. Kanskje det er en boulder vi mangler? Ja, kanskje det er. La meg dobbeltsjekke. Jo, kanskje det er en boulder vi mangler på venstre siden her. Fuck. Da har jeg ikke flere pels.
Jeg tror kanskje ikke det er det, for det, når vi går opp her, så kommer vi der vi har vært før. Vi prøver å hoppe ned i hølet i stedet, kanskje? Jeg tror jeg har tatt alle boulderen jeg trenger nå, nå må jeg bare finne ut av riktig vei å gå ned. Riktig vei å gå ned, og riktig vei å bruke. Hoppe ned her, da. For da hadde vi på den siden. Tror jeg var feil. Vi kan, som sagt, gå her. Så går vi der, og da treffer vi den, og vi treffer den. Vi må treffe... et annet sted jeg kan starte her i stedet, kanskje, hvis jeg starter herfra. Der, tenker jeg. That's how it's done! Jeg har fortsatt ikke Rock Smash. Så jeg kommer ikke gjennom der. Jeg vet ikke om jeg er nødt til å ha Rock Smash for å komme gjennom der. Jeg håper ikke det. Også tar ikke item og bare gå den veien her. Never Melt Ice. Som booster ice moves, er jeg ganske sikker på. Power up ice type moves, ja, den kan jeg gi til hvis jeg skal lære noen ice moves til Birger. Det går ikke. That does not work. Det er et item der. Jeg havner på den, ja. Eller sånn. Det funker også. TM44. Ice Beam. Det har vært nice, men jeg tror ikke det er det. TM44. Rest. Nei, eller stakk. Iron! Skal vi kjøpe? Vi havner bare på den, eller så kan jeg gjøre sånn, det funker også. Enda mer drugs! Protein! Hjertet masse item, så greier vi et pipi opp, ja. Og vi er ute. Blackthorn City, ja det... Det var litt moro greie. Wow, you came through the ice path. You must be a real hotshot trainer. Og det er et bra sted vi kan grinde og litt sånne ting. Hvis vi møter noen ordentlig kraftige Golbats og greier, så kan vi grinde de. Dragonair is cute, but I don't have it. Do you have a Dragonair? Want to trade it for dud? Nei! Hadde jeg ikke gjort om jeg hadde hatt den engang. Dragonair for dud, jo, kødder du, eller? Hvor sjelden Dratini og de Pokémon der er, eller? Hadde jeg aldri gjort det i livet. Der er gymmen, ja, ok. There's the gym. What's behind the gym? An old man. No, only chosen trainers may train here. Please leave. Kanskje det er veien inn til Elite 4? Hva står det på? Dragon... Ja, Dragon's Den, ja. Only chosen, er det når du har stått Elite 4, eller når du har alle gym badge-greiene? Det finner du ut av. All come from the city of Blackthorn. A clan of trainers who can freely command dragons live right here in Blackthorn. As a result, there are many legends about dragons in this town.
Det er det helt sikkert, men jeg bryr meg ikke om noen av de akkurat nå.